Høyre skremmer gründere og utlendinger fra å investere i Norge, hevder Trygve Slagsvold Vedum. Nei, det klarer regjeringen helt på egen hånd, svarer Tina Bru. Don't come to Norway, we will tax you till you're poor. And when you have nothing left, we'll tax you a little more. Ja, det er Eurovision denne uka, men dette her er mer i protestvise-sjangeren, laget av gründer Christer Dalsbø. Han synger her at vi har sinnssyke politikere i dette landet og advarer utlendinger mot å komme hit. Grunnen er regjeringens nye exit-skatt, som skal hindre folk i å flytte utenlands uten at de betaler skatten sin. Come to Norway, you will regret it, guaranteed. There's now a 40% exit tax to make sure you never leave. Ja, velkommen Tina Bru, nestleder i Høyre. Det er faktisk sånn situasjonen er, sier du, du og Høyres Linda Hofstad Helleland når Dagens Næringsliv spør om dere er enige. Det er såpass. Ja, i budskapet i denne sangen, mener du? Ja. Det er helt riktig. Altså, jeg skjønner at det er opprør, i særlig da gründermiljøene rundt dette forslaget som ligger nå. Fordi dette vil være veldig, veldig krevende for mange av de som går rundt med en drøm om å starte et selskap og gjerne skalere det opp og tenker at jeg må ut av Norge en periode for å få til det. Men med det forslaget som ligger her fra regjeringen, så kan de bli da rett og slett tvunget til å realisere verdier som ligger i selskapet som de ikke har tatt utbytte på eller solgt aksjer på og dermed ikke fått noen penger til privat forbruk da, for å prøve å forklare det litt enklere. Og det skjønner jeg at de tenker kan være veldig, veldig vanskelig, og at det er et insentiv til å da ikke komme til Norge for eksempel og grunde her, eller at man blir mer risikoavers på å grunde som nordmann og da ta med seg selskapet ut. Men det er viktig for meg å si, vi i Høyre er for en exit-skatt. Vi er også helt enige i prinsippet om at du skal gjøre opp skatteregningen din til Norge dersom du flytter ut av landet. Men vårt poeng er at det har vi i dag. Vi har en effektiv exit-skatt i Norge i dag, og i hvert fall etter at vi for en stund siden fjernet den såkalte femårsregelen, som jo gjorde at man kunne la være å betale skatt hvis man bare ventet 5 år. Men vi skal ha en exit-skatt, men ikke dette forslaget her fra regjeringen. Trygve Slagsvold Vedum, finansminister, var dette virkelig nødvendig? Ja, det var helt nødvendig, for det er et viktig prinsipp at hvis du tjener opp store penger i Norge, store gevinster som oppbevarer i Norge, så skal det skattlegges i Norge. Og du kan ikke ha et system som gjør at du, hvis du da drar fra Norge, så skal du få en skattebonus av det, og at den som er gründer, starter en liten bedrift, driver på her i landet, skal ha et skattesystem. Hvis du velger å flytte, skal du få et annet. Eller at sykepleieren, læreren, andre som jobber, står på hver dag, de skal skattes, men da den som har et stort holdingsselskap, hatt store urealiserte aksjegevinster, flytter ut av Norge, kanskje med milliardinntekter, så skal han eller hun slippe å skatte. Sånn kan vi ikke ha det, og det var det det systemet hadde vi når Høyre styrte med den såkalte femårsregelen. Nå har vi ryddet opp, sørget for at du skal likebehandles om du bor i Norge, om du flytter ut av landet. Det er ikke vanskeligere enn det. Vi kan være uenige om ulike skattesatser, og det er helt greit. Men det er helt, jeg mener det er nesten meningsløst og grunnleggende urettferdig. Hvis du skal ha et system, så belønner de som flytter og straffer de som blir, og det er rettferdig, det systemet vi nå har lagd. Og det er masse muligheter til å tilpasse seg. Du trenger ikke å flytte hvis du ikke vil. Du kan være skattemessig bosatt, du har 12 år. Det er en smidig overgang. Men hvorfor er det du mener at Høyre opptrer uansvarlig? Nei, direkte uansvarlig av Høyre som har ambisjoner om å komme i regjering og svare ja når det blir spurt av en journalist på at det er det enige at de ikke blir flyttet til Norge. Og så sier du ja, det er vi. Altså, Høyre kan ikke mene det i fullt alvor. Fordi at det som er prinsippet her er jo at den gevinsten du har tjent i Norge skal du skatte av her. Og så hvis du har da gevinster med inn skal du ikke skatte av det. Gevinster du da tjener deg ut av Norge skal du ikke skatte av. Så det er bare den gevinsten du får mens du driver næringsaktivitet i Norge du skal skatte av. Og hvis du er nordmann, så kan du da være bo ute 12 år, så flytte hjem igjen. Da får du ingen såkalt exit-skatt. Og du kan også, hvis du da er nordmann, så kan du ønske å flytte ut og være fortsatt skattemessig bosatt i Norge og aldri være berørt av exit-skatt. Så er det masse muligheter, men vi ønsker ikke å ha den type smutthull, at for eksempel en som har et stort holdingsselskap, har
kanskje hundrevis av millioner i skattegevinster hvis den flytter ut, at vi skal kunne ha et sånt system, mens læreren, sykepleieren, rørleggeren, sjåføren, den som starter en liten bedrift, skal skatte for å være med på det norske spleiselaget for å ha skole, sykehus og det grunnleggende tjeneste som vi så glad med at vi har. Ta en liten pause der, Vedum. Du tar alle poengene dine i et innlegg nå. Tina Bru, mener du virkelig at utlendinger ikke bør komme til Norge? Den beskrivelsen som finansministeren gir her, hvis den var riktig, så skjønner jeg at han mener det behov for en sånn skatt som han tror han nå foreslår. Men det jo ikke riktig. Bare svar på spørsmålet først. Mener du at utlendinger ikke bør komme til Norge? Nei, jeg mener ikke det. Men det så det var feil det dere svarte da? Jeg skjønner budskapet i denne sangen. Jeg skjønner bekymringen. Jeg mener at det helt reelle bekymringer. Så det det han mente med det. Men poenget den virkelighetsbeskrivelsen som finansministeren gir her jo ikke riktig. Hvis det var sånn at man ikke skattet av verdier man hadde opparbeidet i Norge, at man ikke betalte skatteregningen sin hvis man flyttet ut av landet, så ville jeg vært enig med Vedum. Men det jo sånn systemet i dag. Det virker som at finansministeren ikke forstår sitt eget skattesystem. For i dag, hvis du flytter ut på utflytningsdagen, så får du en beregning av hva som det du bør skatte av til Norge, basert på de verdiene du har på det tidspunktet du flytter ut. Det skattekravet evigvarende. Det må du gjøre opp derfor. Altså, du må gjøre opp det skattekravet. Du må betale den regningen. Så jeg skjønner ikke hvilken virkelighet finansministeren lever i. Men betyr det at det du reagerer på, det at du setter den fristen på 12 år, at du må betale den etter 12 år? Ja, jeg reagerer på at de innfører et helt nytt prinsipp, hvor prinsippet at uansett om du har tatt ut disse pengene eller ikke, om du ikke, altså uansett om du tar utbytte, uansett om du selger aksjer eller ikke, og pengene bare står på konto, det en papirverdi, det i selskapet ditt, du har ikke rørt det, likevel så skal du skatte nesten 40% av de innen 12 år. Okay. Fordi det mener vi et rett prinsipp, og det det jo ikke. Det jo en forskjellsbehandling på de som i Norge og de som flytter til utlandet. Kari Elisabeth Kaske, du finanspolitisk talsperson i SV, og du feirer dette som en SV-seier i budsjettforhandlingene. Kan du svare oss på hvorfor det nødvendig å sette denne grensen på 12 år at folk som flytter ut skal betale den skatten sin, i stedet for å si at de betaler når de tar ut gevinst? Grunnen til det fordi at hvis ikke så risikerer vi at de pengene som har en skatteplikt knyttet til seg aldri kommer til skattlegging, og i praksis kan innebære at barn og barnebarn i de kommende generasjonene også slipper unna den skatteplikten, at det blir en slags sånn stor gave da, fra fellesskapet i Norge til denne personlige skatteyteren som aldri må betale skatt av det. Og det som SV har gjort som budsjettpartner til Arbeiderpartiet og Senterpartiregjeringen siden 2021, det å få gjennomslag for å prioritere å tette flere skattehull i det norske skattesystemet. Først så tettet vi den femårsregelen, som også Høyre nå skryter av. Nå SV som fikk gjennomslag for det, for før så var det også sånn at du kunne ta med deg store summer med det man kaller sånn urealiserte gevinster. Tilbakeholdt overskudd i sånne private holdingsselskaper som ikke har blitt skattlagt. Og så kunne du reise til utlandet og bo i utlandet i 5 år, og så kunne du ta ut alle disse pengene selv om det var snakk om milliarder. Og så ville skatteplikten bare være puff, borte. Helt skattefrie penger. Men nå har vi tettet det hullet. Så det neste, og det exit-skatten som SV foreslo i et forslag på Stortinget 2022 å få innført, og som nå blir fulgt opp etter et budsjettgjennomslag, som innebærer at nå skal det ikke bare være sånn at ved realisering at du tar ut utbytte til privat hånd da, at den skatteplikten inntrer, men i løpet av 12 år. Og da kan man enten velge når man flytter ut på utflyttingstidspunktet og betale den skatteregningen for den gevinsten du har opparbeidet i Norge, verdistigningen, eller i løpet av en 12-årsperiode, eller når det har gått 12 år. Hvis du flytter tilbake i løpet av den perioden, så bortfaller det skattekravet. Og essensen her det for å unngå rett og slett at skattekravet forvitrer. Fordi at hvis man flytter ut og blir borte i 10 år, 50 år, så er det ingen realistisk grunn til å tro at staten Norge kommer til å forfølge det skattekravet. Okay. Og du risikerer også at verdiene bare forsvinner i ulike typer selskapsstrukturer eller skatteparadiser. Derfor er det viktig, og det er i tråd med det også andre land gjør nå. Trygve Slagsvold Vedum, nå det sånn at 1200 gründere har undertegnet et opprop mot denne skatten. Har de også misforstått slik du mener Høyre? Vi har jo en høring nettopp for at vi skal høre på de innspillene, og vi gjør jo alltid justeringer etter den type høringer, for det noe det fine i Norge, at vi opptatt av å lytte og snakke sammen. Men grunnprinsippet er veldig viktig, for det kan ikke være sånn at det skal være skattemessig lurt å flytte ut av Norge. Du kan
hvis man tar blid sagt, da stikker fra regningen, mens de som blir i Norge skal være med og betale på skole og sykehus og alt det vi trenger. For det, mange av de som har tjent store verdier i Norge gjør jo nettopp fordi at du har gratis helsevesen, sykelønnsordning, har fått støtte av Innovasjon Norge, kanskje har fått doktorgradsstipendiater, masse som vi har investert i folk, og da hvis du da får en stor gevinst, så skal du skatte den gevinsten. Det er hele nettopp. Grunnprinsippet. Og det har vi være... sagt et par ganger før. Vet du hva, Trygve Slagsvold Vedum, jeg vet at du må ikke stikke fra regninger, men stikke fra sendingen, for du skal rekke et fly. Så... Kan jeg gi et kompliment til Tina Bru til slutt? Gjør det. Det må man ha tid til. Det er veldig hyggelig å høre Tina nå, som først sa ideen at det var lurt å flytte, men nå når du svarer nei nå, og det synes jeg også er litt bra at man kan si i en sending at det selvfølgelig var det uklokt å si at man skal flytte fra Norge, at man skjønner at de skal komme, og nå sa hun nei. For det her er en lurskatt, og så håper vi kan finne en god løsning sammen. Var det du sa, Tina? Nei, det var ikke det jeg sa. For å si det sånn, altså, jeg er villig til å ta ansvar for mye, altså. Men Høyre kan ikke sitte i Stortinget og ta på seg ansvaret for at et samlet næringsliv og et samlet gründermiljø nå roper varsko og sier at dette er veldig, veldig krevende. Det er ikke jeg som har skapt usikkerhet og gjort utlendinger usikre på om de tør å investere i Norge. Det er denne regjeringen gjennom alle de forskjellige skatteøkningene som har skjedd brått og hyppig og uforutsigbart gjennom de siste årene. Så dette tar jeg ikke ansvar for. Jeg synes det er pinlig å høre finansministeren påstå at det er vi som er skyldige at utenlandske investorer nå ikke har lyst til å komme til Norge. Ok, men det får han ikke svare på, men jeg skal spørre deg om en annen ting. Det er 1200 gründere som sagt som har undertegnet opprop, men det er bare snakk om at 40 personer i året skal betale denne skatten. Det er mye først som ganske lite. Ja, og så er det jo også sånn at... Jeg er ikke så bekymret for akkurat det, men jeg er bekymret for fremtiden. Jeg er bekymret på det signalet dette sender og hva det kan gjøre med vår mulighet til å for eksempel få flere av disse engjørningsselskapene, som man liker å kalle det, disse oppstartsselskapene som får mulighet til å vokse seg skikkelig store. Og hvis det er en ting vi vet at vi trenger i fremtiden, så er det jo mer å leve av enn det vi har i dag. Vi vet at olje- og gassektoren gradvis blir mindre. Vi trenger disse nye ideene, disse nye oppstartsselskapene, disse store som kan vokse seg større og bli arbeidsplasser, bidra til verdiskapingen. Og da må vi jo ha en politikk som ligger til rette for det. Ikke som effektivt stopper det, eller gjør at folk har lyst til å gjøre dette i andre land i stedet for i Norge. Kari Elisabeth Kraske, var det gründerne dere ville ta? Nei, det var ikke gründerne vi ville ta, og jeg mener heller ikke at vi tar de. Det her er heller ikke en ny skatt, det er et lukking av et skattehull som sikrer at skatter som allerede eksisterer faktisk blir betalt. Og man bør huske på at alt dette er en del av det som heter den såkalte fritaksmetoden, og det innebærer i praksis at du ikke skal skattlegges for verdistigning så lenge verdiene er i selskapet. Enten det da er i et sånn klassisk selskap som vi tenker på som selskap, eller i ulike typer holdingsselskaper som igjen eier selskapet. Da kommer det ikke til beskatning. Og jeg bare bruker tid på det, fordi at det her har ført til at landets aller rikeste har kunnet spart opp enorme summer i overskudd i private holdingsselskaper som aldri kommer til beskatning. Og alternativet er da at man betaler skatt underveis, som de fleste av oss andre gjør. Beskatning hvert eneste år. Det er alternativet. Sånn at hvis Høyre er imot at vi faktisk sørger for at den skatteregningen blir betalt, da er alternativet løpende beskatning. Det mener jeg vil være dårlig idé, også for gründere. Og der tror jeg du er helt enig til. Men jeg forstår fortsatt egentlig ikke hva det her SV mener, fordi også i dag så er det jo milliardverdier på papiret der ute i norske selskaper i Norge. Men vi har jo ikke en politikk som sier at hvis ikke du har tatt noe utbytte eller solgt noen aksjer innen 12 år, så tvinger vi deg til å gjøre det, for at noen av de pengene der vil vi ha. Altså prinsippet er at man skatter på overskudd riktig. Så her får man jo en helt klar forskjellsbehandling, og så skjønner jeg heller ikke hvordan man kan påstå at denne regningen aldri vil bli gjort opp, fordi at i det sekundet, hvis du har flyttet ut, men du har et skattekrav på deg fra Norge, hvis du tar utbytte eller du selger aksjer, så må du betale ned på regningen din til Norge. Dette skal skatteetaten føre kontroll med, og hvis det er problemet, at man mener at skatteetaten ikke klarer å føre kontroll, og at noen kanskje gjør seg kriminelle her, så er du ikke rigget helt skattesystem for å måtte løse det problemet. Da må du ha bedre kontroll. Det handler om å sikre legitimiteten til skattesystemet, og for så vidt bevare den modellen som så Høyre er en forkjemper for, nemlig fritaksmetoden, som innebærer at du ikke har løpende skattlegging. Og jeg synes ikke det er urimelig å sette en grense på når den skatteregningen må gjøres opp. Fordi at vi vet jo at det er mye vanskeligere å føre kontroll. Altså det er masse verdier som ikke kommer til beskatning når det blir tatt til utlandet. Det å faktisk sette da den grensen, det mener jeg helt rett og rimelig. Det er altså på verdistigning som er opparbeidet i Norge, gevinster som er opparbeidet i Norge. Jeg håper at SV kan være med og se på dette som treffer gründerne, for det tror jeg vi har en felles interesse i å prøve å få gjort noe med. Du får ta den debatten ut på gangen, for vår tid er ute nå i Politisk kvart.
dere. Tusen takk for at dere var med. Tina Bru fra Høyre, Kari Elisabeth Kaski fra SV og Trygve Slagsvold Vedum denne gang fra Gardermoen. Mitt navn er Lilla Søljusvik.